Hallå, hallå! Längs sedan jag har gjort en video. Jag blir färrast i Batten och hotellen och nere i Asien nu. I Indien. Men jag var för gång där, annars blir man rustar. Så klockan 2 om natten också är för sjunk för den gyra video. Och jag ätlade hos som Talgildur om härskap mot kvinnor. Att de första kvinnor är en lista som heter Golden Maps. Og tror jeg kvinner stedet frem og sier ja videre i listan. Talgildur harskaber. Ranexlø harskaber i føren. Talgildur, man hittet opp, tror jeg bare digitaliserer. Så digitaliserer harskaber. Jeg kan ta oss inntil det, tror jeg at jeg har tver damer som er for grobben. Talgildur harskaber. Bore har funnet filmer, porno, sex, som ex-chagrin hefur smekket ut á youporn blogsan. Búa fyrr, da man chagrin var hørt, han blei fannig stabur. Kanska nek som ég slett gjør, men ég hugsa minnes að sænast að damann hei, da hún fortalte mér það. Hún fortalte að her ex-chagrin hei lagt ut, og vissi að þau, hún fyrir að vitja som weed man, skulle kjepa weed, og weed man fortell það. Og hon kommer så finner hun det at han lagt grått porno ut, som han har gjort via noen, og at hun trendet opp til 1 million. Så ordentlig, ordentlig nekve menn har sett det. Neste før han får kjøpe vidt for ham, så stenter han vidt damene, nætje tenker det mot henne, rønne å få ham til trykka. Så han må finne seg en annen vidt menn. Men, hvordan reagerer de? Det där är blivit svag, alltså robbskett med det. Hon ser hur hon hittar sig. Spelar någon annan annan som filmar det. Hever han den telefonen. Är det släppt att halta djuporn? Så kraft är det mycket 1 miljoner människor som gockar ner till damerna som är. Så det är skiljer väl att kommer folk till att fyrt till att män, inte alla, men det är näkver. Det kommer en stor dealbreaker. Hvis man har en dam, hvis jeg var boet for godt nok locked in, så jeg ble bare ytterlig, men hvis man, det kan gå for at hvis man blir flørt av en dam, så finner man det også, at man ikke tømmer. Man tømmer ikke her, som er skuffelt av bånden her, bare langt og litt gjennom. Så jeg skiljer vel at jeg kom for å bli ytterlig av i, men jeg lukker å si at jeg hadde det beste, jeg så tror ikke det andre gjør det, hvis man ikke kan brøyte meg, det beste man kan gjøre er bare eier det 100%. Bare for sjølven og eisene for kjærkene, eller kjærkene som det er nå, eller derfor møte, tog at det gjør det bare ved man sett det gjør, gjør det der, hvis jeg har ungen idé om han har en kraftig idiot, han vil deile det, så man fjerner liksom lukket skammene vekk, og man eier det. Så hatt er det beste man kan gjøre. På en måte kan man si at jeg opplever Talgildur harskap, tog at tver damer som jeg har haft, hava vi utført tver Talgildur harskap, og det er funnet å vite, så jeg ble jeg minnest at han fortalte meg det. Altså, han sa hos hukter, jeg var surere tver dier hver. Altså, jeg gjør det ikke mot henne, hun kunne godt føle det. Og hun hørte jeg, shit, jeg burde slasje for å fortalte henne. Men det var cool sett meg, og det var bare godt å fortalte det. Men her det kommer fra, munnen som jeg fedde fra jalousi, så det er rett unklet at det er det. Sjån kan det være at man reiper seg, man lakker og gjør det, men det kommer fra jalousi. Boar damer som heter, det var sånne her faktet nego stalker, det er ex-sjekker som var stalker. Og det senest damen i heie, hun heis, å helvete hun er nego sims. Eller bare, altså online sims. Hun kom til en post av Facebook og Instagram og hadde 500 comments. Just one night, just give me one night. Og skriva til alle sånn, forbanna ondalt. Men jeg hinn, det er fyrrest for utført høy. Look at, jeg har en dreim. Jeg har en dreim, men jeg var sammen med henne, at en av henne ekskjegene har sendt henne en porno fra Talgildur. Og jeg vakner opp
og forteller hva helvede jeg dreldte jeg der. Og han sier, måtte hun innrømme at det er en årene har han sendt henne av Blåmetis. Og Blåmetis, han sier navnet. Og hun, men hun smittet det bare ved skrell. Og så drømmer jeg at hun er en partnerfull. Men hun er også just en partnerfull. Så at han lukket så i spår, men tror jeg at altså, jeg skiller ikke noen menn ikke av intervasjon for at kvinnefolk er åtrykk. Jeg tenker at det er beina ved en. Altså, hvis det er hukk som er åtrykk, så finner jeg ikke beina ved en. Men jeg skal lukke etter. At jeg spør. Hva er det? Ja, hva er det kommer fra? Altså, for kommer, så er det at min tilfelle, det er som jeg gjør det, at det er rent jalousi, og det er forbannet litt. Du skal se om det gjør det. Annars til de førerne rukte ikke at kvinnen blir raks og forbannet hardt når man gjør sånn der. Og jo grovere det er, altså, hvis du har hardcore porn og at det blir delt rundt og at drønnsene fører, så er det ikke rekker så forbannet. Bannet hardt og lukte samfunnet, så du ser at du 100% skreft å gjøre det, men så er det forbannet unkelig til at for heite helvede. Altså, det beste måten å komme vi er at bare fuck that bitch. Fokusere på meg selv. Beste måten er hevnene for bedre. Alt annet unklet enn at hevnene. Hvis du hevnene en dame, ekstra en kjønner, droppa i det, lakkerst. For bedre enn selv. Det er eneste måten som rykker. Bare fuck that bitch og vi er. Hvis du gjør det, du kan skal drakke bli livet, du ytler en annen. Ofta tar kjemmer inn. Det er ikke livet med tve fall, så kjemmer alt framvaks, alt er rinka, man rasar det, og man føler seg svikta en sort. Altså, hvis du kan angre tenke natter, og det kan gå frem til å ha rene gode ting sammen, men så er det den syste som hun kommer å minne, så blir alt det gode slettet. Altså, man, det går det, da man er ved en dame, selv om man kommer med at man, man plantar bara blomster man teker. Gåver filosofi i hava. Så, ikke deila så der. Tenk helt rann med min fuck that bitch filosofi. Gløy manna, kom vi her for bedre enn sjålan. Anki unglet simp tinker, deila og... Eisne, du har sikkert haft rene gåere stunder sammen, og så kanskje, hvis man føler seg sviktet en, eller at han har tatt ikke blitt livet, så ofte kommer negativ ting fram, så er det forbannet bort, og en er følelse med seg stå ved at det er deilet da, eller kåre det ut, tror jeg at man kan aldri tenke det at, hvis jeg slipper ut der, så er det færre, hvis fin folk er færre, det er så færre vi er. Hvis fan kan stegga det, ønsken hennes tjans. Så alt er gode ting, du kan aldri tenka det atter, alt er gode minnene, det er bare alt skiveskugga, og det er ena som forhugsa fra det her, at skommen fra du delta. Altså, det er gode politikker, det er bare lusfull, sier vi, at det er planta bare blomstre, man teker. Så, altså, jeg har rått til at det ikke delt, så nu tar vi hinna i syne. Jeg og Ekstam, vi gjør det porno. Jeg slettet henne, jeg minnes ikke henne teltene. Så det var så søylet vi ikke kunne se henne at vi alltid formaterer teltene og hva som er med. Jeg hukser slags om henne. Jeg hadde kunnet funnet på delta. Så helt der, fuck that bitch, fokusere på det sjølven.